Den første bølgen, den, når den reiste seg foran vår, så sa jeg til broren min at det her er ikke greit. Nå, den her kom ikke over. Og det slo skikkelig over vått. Jeg var overbevist om at det var min siste time, ja. Mange av de redningsselskapene er jo frivillige, og gjør seg noen tanker på hva de er lagd av. De er kjempe-mega-modige. Jeg tror de har sikkert reddet mange. Jeg tror de har reddet 940. Jeg tror det. De må kunne redde folk. Jeg kan svømme som hund og vanlig menneske. Når jeg blir så voksen, da skal jeg være akkurat som redningsselskapet. Frivillige på jobben. Kanskje pappa eller mamma blir stolt. Man kan løfte en hel bil, og Pippi Langstrømpe, hun kan løfte hesten sin. Så steger det som de kan dreie dem som er vei mye. Hun tåler å få saltvann i munnen, og jeg tåler. Jeg drukker saltvann mange ganger. Jeg tror de må være sterke. De må kunne løfte kanskje to barn. Da må man ha superkrefter for å dra inn noe til land. Vi er helt vanlige mennesker med verdens mest spennende hobby. Vi setter av tid på å trene, øve og lære. På å bli gode, på å berge liv og verdier til sjøs. Høres det ut som noe for deg? Nå åpner vi for flere som vil være med. Kom på informasjonsmøte da!